veldig hyggelig. Ja. Ja, vi har en veldig hyggelig tone ute. Men Bjarte, har han også spilt i korps? Du spilte i korps ganske lenge, Bjarte. Ja, lenge og lenge, det kommer jeg på hvem som spør. Bjarte spilte altså i skolekorps til han var 21 år. Han sluttet på oppfordring. Ja, veldig glad i skolekorps. Ja, det var veldig glad i skolekorps. Og jeg var jo glad i skolekorps, og hadde ikke vært for skolekorps, så hadde jo meg og Bjarte aldri møttes sammen. Det er jo sånn, når man har vokst opp sammen, så har man masse felles referanser, og så har man også masse felles lyder som man har et forhold til. Så du, Bjarte, hva vil du si i lyden av det stedet du har vokst opp? Ja. Ja, du er fra et sted som heter Flaktveit. Ja. Ja, her i Oslo så tilsvarer det et sted som heter Tveita. Det er jo et sånt sted der de røffe, hardbarka, tøffe typene kommer fra. Men du var ikke sånn tøff, Bjarte. Du spilte jo i korps. Ja. Tøffest i korpset, da. Ok, tøffest i korpset. Alle var redd meg. Ja. Det var fordi du var 20, og de andre var 8. Ja. Men tøffest er tøffest. Tøffest er tøffest. Jeg er jo ikke fra en sånn tøffsted, sant? Jeg er jo fra en øy. Det er jo egentlig ikke en sånn øy, da. Jeg er fra en øy som heter Askøy. Sånn er det. Og det er greit. Jeg er født og oppvokst midt inne i skauen ute på Askøy. Ja, nå er vi på Vestlandet da, Bjarte. Og ved siden av det huset som jeg vokste opp, der lå det en fotballbane. Vi er fremdeles på Askøy da, Bjarte. Ja, er det. Dette er altså bakgrunnslyden til mine aller første leveår. Det var jo bare meg og Trygve da. Men denne lyden, og så tilhører det lyden av mopeder, sånn at det var ekstremt mange mopeder på Askøy da jeg var liten. Alle skulle opp på fotballbanen på et tidspunkt, og jeg hadde soveromsvinduet ut mot en sånn bratt bakke, så jeg opp til fotballbanen, sånn. Der kom alltid mopedene kjørende. Så skulle de opp av bakken. Så skulle de ned igjen. Og da satt jeg i vinduet da, og blåste rognebær med blåserør på de mopedene. Ja, jeg var en aktiv gutt. Det er litt pinlig å innrømme, men en av mine store lidenskaper, det var blåserør. Og de beste blåserørene som fantes da jeg var liten, det var sånne svarte rør fra kleshengere. Ja, jeg var helt desperat etter de rørene. Gikk rundt i butikken inne i byen. Helsiken, da har de der kleshengere jeg skal ha. Er du sikker på at du skal ha den kjolen? Ja, den kjolen skal jeg ha. Men det var så utrolig ding når du fant rognebær i riktig størrelse og sitter der i vinduet og får denne feelingen bare. Dom Finn Lyngbø! Da var det alvor. Hvis du blir kjeftet på med både fornavn og etternavn, da var de forbannet. Det er blitt litt verre nå for tiden. Folk har så lange navn. Christian Peder Arnt Magnus Bø Arntsen Mikkelsen. Nå har jeg glemt hva det var. Jeg er hvertfall sint på deg. Tenk litt på deg. Men en annen lyd som pregget oppveksten min, det var denne lyden her. Gymsal. Hører du den gnisselyden? Ja, det er ikke sko. Det var som sagt ikke lov med sko i gymsalen jeg var liten. Dette er gymsokker. Hjertet er kvite, vi guttene hadde blåst. Det var sånne sokker med sånn gummibelegg under her. Så begynte å oppføre meg, så du løpte runde på runde rundt i gymsalen. Med det resultatet at de sokkene bevegde seg mer og mer rundt foten. Sånn at gummi kom opp og sokken kom under. Og når hele sokken var kommet under, så fungte det. Det var tegnet på at oppvarmingen var ferdig da. Kunne du begynne med de ordentlige gymtingene? Løping med ertepose. Kneløft i ribbevegg. Jeg var en av de som klatret ned bak ribbeveggen. Kom cirka helt.
frøken. Tror du vaktmesteren er på jobb i dag? Vel, det var jo ikke bare gym i gyms, altså. Noen ganger så samlet rektor hele skole i gyms, altså. Og så gikk han foran oss og sa han, i dag så skal vi snakke om noe litt alvorlig. Nemlig narkotika. Så kom det inn en politimann. Hasj! Hasjes! Rev! Kjall! Bønne! Fjodde! Jass-sigaretter! Sirkustobakk! Petrus 1000! Kjært barn har mange navn. Ekstremt vanedannende, 100 kroner gramme. Kan røykes, da tek du vanlig tobakk, strø det opp i, ruller fin sammen, fyr opp. Noen foretrekker å bake da. Da tek du en helt vanlig toropose sjokoladekaka. Strø det opp i, strø gjerne noen nøtter på toppen. Her må nøtteallergikere være veldig forsiktig. 180 grader, 20 minutter. Inviterer noen venner, en langpanne, 4-5 personer. Topp stemning, da må dere aldri gjøre.